For 4 år siden ble jeg separert fra min mann. Og 1 år etterpå ble vi formelt skilt og var gjennom mekling og hvor barna skulle bo. Og vi fikk en ordning. Da det var gått 2,5 år, så kom min mann og sa han ønsket en endring i samværsordningen med barna. Men når han begjærte ny mekling, så må man forholde seg til det. Og det var mange skriv og prosessskriv og tilsvar, og vi skulle jo da også i retten. Og det å bli loset gjennom dette, i det kaoset som jeg var, var helt fantastisk. Og jeg tror ikke jeg hadde klart meg gjennom det året som denne prosessen varte, uten den fantastiske støtten som jeg fikk. Det finnes mange saker som trines under advokatforsikringen. Saker knyttet til samlivsbrudd og familierett generelt er den klart største gruppen. Vi som jobber med advokatforsikring har lang erfaring i å løse denne typen saker.